Here I am, and I won't let you go, because I wanna know where I stand. I am back, yeah, I need you to know that I will never go, take me back. Grito ver! Så kom inte den här nollsåva.
그레이트 오빠인 거. 그레이트인데요? 싫어하대? 나 또 쉬어
Jeg har skritt hele tiden. Yeah!
Nej. Nu til jer. Første mål i vind, tror jeg. Første mål i vind. Hvis han skårer med oss, så vinner han. Yeah.
Det er ikke noen som tar å skyte nå. Sen det. Kjempebra, Sarah!